President, mitt spørsmål går til kunnskapsministeren. Mens han kommer, finner sin plass, så la meg først gi statsråden ros for å ha lagt frem et solid forskningsbudsjett. Samtidig så har faktisk andelen av statsbudsjettet som går til forskning gått ned, fordi regjeringen bruker mange oljemilliarder og foreslår store skattekutt. Vi står foran en omstilling av det norske samfunnet, av arbeidslivet og næringslivet, hvor utdanning, forskning og innovasjon blir avgjørende faktorer for endring. Skal vi lykkes med det grønne skiftet, må en større del av samfunnets samlede ressurser gå til kunnskap. Men kunnskapsinvesteringene må brukes rett om vi skal få til omstilling. Vi må sørge for at de pengene vi investerer akselererer det grønne skiftet, ikke bremser det. I vår behandlet vi langtidsplanen for forskning og høyere utdanning. Det ble 6 områder fremhevet som viktige forskningssatsinger. Hav, miljø, muliggjørende teknologier var blant de 6. Petroleum var ikke nevnt. Likevel er petroforskning den store budsjettvinneren og den største enkeltsatsingen i regjeringens forskningsbudsjett. Programmet Demo 2000 skal ifølge statsbudsjettet oppnå økt utvinning av olje og gass og avhjelpe norsk olje- og gassnæring i en vanskelig fase. Programmet tilføres 100 friske millioner i årets statsbudsjett. Til sammenligning får fornybarprogrammet Energix og FME en mye mer beskjeden økning. Ved opptakta til et historisk viktig klimatoppmøte i Paris foreslår altså regjeringen å bruke 2,5 ganger så mye på fossilforskning som på fornybar forskning i OEDs budsjett. Mener forskningsstatsråden at denne prioriteringen vil fremskynde eller forsinke det grønne skiftet? Statsråd Torbjørn Røe Isaksen. President, først til tallbruken, så er det viktig å ha med seg, som regjeringen har kommunisert veldig klart og tydelig, at dette er en budsjett tilpasset den økonomiske situasjonen vi er i. Med andre ord så er det det vi kan kalle en tiltakspakke på toppen av det, som man for enkle skyld kan kalle det vanlige budsjettet. Og det er jo da en tiltakspakke som med nødvendighet også må skaleres ned hvis de økonomiske tidene blir bedre. Og så er det nok en grunnleggende ideologisk, prinsipiell uenighet mellom Sosialistisk Venstreparti og regjeringen når det gjelder hva som er veien til det grønne skiftet. Jeg er helt enig i grunnpremisset, nemlig at forskning, utvikling, ny teknologi er avgjørende. Og da er det jo ikke bare de spesifikke miljøteknologiforskningsordningene våre, men det er også forskningssatsingen som helhet som er viktig. Men så mener jeg også at forskning og utvikling innenfor olje- og gassnæringen er viktig. Ikke bare fordi det er en bransje som akkurat nå er i omstilling, og i omstillingstider så er det viktig å bruke midler på forskning og utvikling, og det er ekstra viktig at det er en sterk offentlig innsats når bransjen selv opplever trangere økonomiske kår. Men også fordi at i overskuelig fremtid så må en av løsningene, altså en av veiene inn i det grønne skiftet, være å få med seg olje- og energinæringen. Og der er det en forskjell på regjeringen og Sosialistisk Venstreparti, for jeg mener at et av de viktigste bidragene vi gir globalt også, er jo for eksempel via klar politisk styring i Norge å produsere og utvinne oljeenergi på en mindre utslippstung måte. Altså vi slipper ut mindre, for å si det veldig enkelt, enn mange andre land. Jeg mener at vi er nødt til å ha med oss kompetansemiljøene, teknologimiljøene som er i oljeenerginæringen, for nettopp i disse miljøene så ligger mye av grunnlaget også for det grønne skiftet. Så jeg mener at satsingen på petroleumsforskning ved siden av det andre vi gjør, er et godt bidrag, ja. Knag Fylkesnes. President, alle er enige at vi trenger den kjempesterke kompetansen som er i oljenæringen til det grønne skiftet. Men da må man jo satse på det grønne skiftet, og ikke satse på å gjøre oljeforskningen til den store vinneren i budsjettet. I vår så la Teknologirådet sin ekspertgruppe frem rapporten Norge etter olja, der de gir oss politikere 5 råd for omstillingspolitikken. Et av disse rådene er å nettopp utfase støtter til oljeforskning. Som ekspertgruppa sier, citat, olje og gass er en moden næring med sterk økonomi. Samfunnsøkonomisk lønnsom forskning bør også være bedriftsøkonomisk attraktiv og kan gjennomføres uten offentlig støtte. Offentlig støtte til petroleumsvirksomhet bidrar til å opprettholde den næringen vi skal omstille oss bort fra. I tråd med dette foreslo SV under budsjettbehandlingen i fjor å flytte de 300 millionene direkte øremerket til oljeforskning over til Norges forskningsråd samlet forskningspott.
Deler statsråden ekspertgruppas syn at støtta til oljeforskning bør utfases på sikt? Statsråd Røe Isaksen. President, det gjør jeg ikke. Og det er ikke regjeringens politikk, det er mulig det er Sosialistisk Venstrepartiets politikk, men det er ikke regjeringens politikk å kutte i forsknings- og utviklingsmidler til olje- og energinæringen i en tid hvor den næringen er gjennom tung, tung omstilling. Og jeg synes med respekt å melde også at det gjør at den andre bekymringen som SV av og til har i denne sal om økende arbeidsledighet, om de store omstillingsutfordringene som særlig rammer Sørlandet og Vestlandet, som er veldig avhengig av olje og energi, bli litt hule når man ved første korsvei da ønsker å kutte, ja, til og med radikale, dramatiske kutt i nettopp forskning, fornyelse, innovasjon innenfor disse sektorene. Og så mener jeg som sagt også, som jeg sa i det forrige svaret, at overordnet sett så kommer vi, altså vi kommer til å ha en olje- og gassnæring og bruke olje og gass i verden i hvert fall i vår levetid og enda lenger til. Gassen kommer til å vare lenge. Og det å ikke bruke olje- og energinæringen, og ikke ha forskning og utvikling innenfor den næringen, det kommer ikke til å være denne regjeringens politikk, og jeg håper ikke det vil være en eventuell fremtidig rød regjering sin politikk heller.